Ja, da vi klare. Oi! ikke se på skart? Nei da. Skal jeg ta den? Vi tar for andre skart. Ja, vi får fortsette å finne. Ja, ok. Den går. Til på skitt. Det uhørt. Hva har skjedd før? Der, ja! Med baksida. Det var ikke clean, men godt nok. Så bra. Og moralen blir da... Ikke se på skarpen.